Da vi kom på banen i 2002 var Norge antageligvis verdens dyreste land å fly. Vi hadde ikke vært der lenge før Norge var et av de billigste landene i verden å fly. En flyreise fra Oslo til Tromsø, den kostet 6000 kroner. I dag så flyr du frem og tilbake til New York med Norwegian for en tredjedel av den prisen. Fra å være en eksklusiv luksus for næringslivet og det mest velstående, har det å reise med fly blitt naturlig for alle. Verden endret seg brått på slutten av 90-tallet. Da kom lavkost inn, forretningsmodell med halvparten så høye kostnader som de tradisjonelle selskapene. Man fikk mye lavere priser, man utløste en etterspørsel man ikke hadde ant var der. Dermed ser vi en situasjon der 43% av mennesker som flyr i Europa i dag, de flyr med lavkost. Mange kastet seg inn i den beinharde konkurransen, vel etablerte selskap og nye, også med adresse i Norge. En stor del av dem måtte gi opp, en etter en, også flere tradisjonsrike selskap. De som fremleis flyg har tenkt nytt og smart. De store selskapene måtte fullstendig restrukturere driften sin, de har lært noe av lavkost, de har endret måten å drive på, og de har endret fokuset sitt. For eksempel så ser vi nå, selskap som Lufthansa, som har underbruk, som er lavkostselskap, German Wings, og lar de overta store deler av produksjonen sin, der de selv ikke klarer å konkurrere. Kanskje er det mot alle odds at den røde Norwegian-snuten fremleis peker opp og frem. Eller kanskje handler det om å ha vært fremsynt. For å møte den harde internasjonale konkurransen i dag, og som vi ser kommer i fremtiden, så har vi gått til innkjøp av en stor flypark. Hvor du må ha nye fly, og du må ha størrelse. Og vi har åpnet baser ut omkring i Europa og ute ellers i verden. For vi må ha en ny flypark, og vi må være store. Skal vi greie å få lave nok kostnader til å overleve den kampen vi ser kommer i fremtiden. De siste 10 årene har utviklingen av flymarknaden gått i jumbojetfart. Den som vil delta i kampen om kundene, må være sterke og tilpassningsdyktige og smartere enn andre. Vi kommer til å møte veldig spennende tider fremover. Mange folk kommer til å reise i fremtiden hvis vi greier å fly folk billig nok. Men konkurransen kommer til å bli steinhard. Det er bare de beste selskapene som kommer til å overleve. Men de som overlever, de vil ha en fantastisk fremtid. At luftfarten har spennende tider i vente, er også spådommen til luftfartsprofessoren fra Bergen. Han ser konturene av store omveltninger og at tyngdepunktet flytter seg. Vi har sett på siste 10 årene over 100-dobling av trafikken i Europa. Men jeg tror at vi kommer til å se mye mer vekst etter hvert og andre plasser. Og det ser vi komme fra Asia og Kina. Det har med folketall å gjøre, og det har med inntektsutvikling å gjøre. Samtidig er det så interessant at de markedene som vi ser den veksten på etterspørsel, så ser vi også vekst i tilbudet. Det kommer flere og flere og større selskaper derfor. Det er fullt mulig for et skandinavisk selskap å henge med i konkurransen, både ute og hjemme, mener professoren. Han tror Norwegian er en heit kandidat. Jeg tenker det er 2 ting som skal til for at Norwegian klarer seg. Det ene er fortsatt kostnadskontroll. Stort fokus på lønn og arbeidsvilkår. For jeg tror at en dag så er det kanskje ikke SAS å konkurrere med dem, og da må de være like effektive som den nye konkurrenten. Så tror jeg på dynamikk. Jeg tror at det er viktig, og det har Norwegian allerede gjort, vise at du kan gå inn på en rute, men du kan også gå ut av ruta. For Norwegian handler det om å vekse, sakte og sikkert. Taktikken er å møte konkurrentene på deres heimebane. Derfor har selskapet etablert baser flere steder i Europa og lengre ute i verden. Slik vil Norwegian sikre de 3000 arbeidsplassene sine. Jeg er ikke redd for å miste min jobb i Norwegian. Hadde jeg jobbet i et selskap hvor jeg hadde sett at ledelsen ikke hadde tatt grep for å følge med på markedet sånn som det er i dag, da hadde jeg vært redd for å miste jobb. Jeg vil si at det er mye tryggere her. Altså, jeg har jo jobbet i både SAS og i Blue One. Der var det preget av usikkerhet og nedskjæringer. Rett og slett fordi selskapene ikke var konkurransedyktige. Det var ingen ekspansjon, det var ikke nye ruter. Man levde med usikkerhet og for å miste jobben hele tiden. Ved de utenlandske basene, som her i Malaga i Spania, blir nye og sårt trengte arbeidsplasser skapte for lokalt tilsette
på lokale og konkurransedyktige vilkår. For me exactly means that I can have a job and my home in the same city. That is quite important. Well, I think Norwegian has established their basis in the right moment, because Spain now is going for a difficult time. It's going through a difficult moment, and it offers jobs for flight crew, ground staff, and it brings Scandinavia a little bit more closer to the south. De første utenlandske basene gir gode signaler om at Norwegian har rett kurs. Et år etter etableringen av den første basen i Spania, går stappfulle fly i daglig skytteltrafikk mellom Skandinavia og Spania. We are always fully booked, and I think we must be taking those passengers from someone else, maybe Ryanair or SAS. That's one of the things I'm proud of. Working at Norwegian is like working in a solid company, having the chance of continuing doing your favorite and your dream job. Det finnes likevel de som frykter at arbeidstakere på utenlandske lønninger skal ta over spaker og serveringstraller på Norwegian-flyene. Kanskje frykter også fagforeningene for sin posisjon, og at vilkåret de har opparbeidet gjennom mange år skal bli utfordret. Jeg tror kanskje det bunner mer i skrekkscenarier som kommer ut i media, og hvordan Norwegian blir fremstilt i media. Men jeg tror medlemmer og ansatte generelt har forståelse for at dette her er en strategi og veien å gå for at vi skal være konkurransedyktige i fremtiden i flybransjen. Nå skal vi satse også mot Asia og USA, og jeg tror at man må ha global konkurranseevne for også å kunne sikre sitt eget hjemmemarked. Er ikke vi trygge ute, så klarer vi ikke å beholde posisjonen hjemme. Bjørn Kjos er ikke i tvil om hva som skjer om selskapet ikke satser rett. Hvis ikke vi greier å ta den internasjonale kampen på alvor, så vil Norwegian gå under, og da vil de ansatte miste den arbeidsplassen de har i dag. Denne spådommen stemmer godt overens med det Frode Sten ser i sin glaskule. Jeg tror ikke vi kommer dit hen at vi kan drifte effektivt et AK-selskap bare med skandinaviske lønninger. Å ha et skandinavisk flyselskap som hevder seg ute i verden, handler aller mest om å gi skandinaver mulighet til å komme seg enda lengre ut, og la utenlandske turister strømme motsatt vei. Ja, det som er viktig i forhold til de flyselskapene som kommer inn, det er jo at de også har tilgang på et nettverk i Norge. Sånn at de turistene som kommer inn, de skal kanskje ikke bare besøke ett sted, de skal besøke flere steder, og at det da er flyselskaper som har godt nettverk også i landet vårt. Marknaden Norwegian er i ferd med å gå inn i Asia, er den samme som Turist-Norge har aller størst glede av for tida. Det er asiater og amerikanere som legger igjen mest penger i Norge. Rutene til Norwegian vil således kunne gi turistnæringen og næringslivet ellers et kraftig løft, og ikke minst skape tusenvis av nye arbeidsplasser, tror Innovasjon Norge. Det som er helt vesentlig, det er at vi har flyselskap som har direkte ruter fra ulike asiatiske byer og steder og til Norge. Og det å ha en god regularitet på dette her, ha flyselskaper som flyr daglig, det er helt vesentlig i forhold til norsk turisme. Norwegian er kanskje et av de fremste selskapene nettopp å dra turiststrømmen opp mot Norge. Kineserne, indere, de vil helt åpenbart satse mest på å dra det inn mot London og Paris, mens vi som et norsk og et nordisk selskap vil prøve å ta turiststrømmene inn mot Skandinavia, inn mot Norge. Å sette tæring etter næring og å tenke smart har vært nøkkelen til suksess så langt for Norwegian. Og at det er kort avstand og åpne linjer mellom leying og tilsette. Bjørn Kjos har stor tro på at Norwegian skal greie å holde seg flytende høyt der oppe, langt inn i fremtiden. Politikerne må åpne opp slik at det blir fri konkurranse. Og jo mer du åpner opp, og billigere vil det være for turistene å fly inn mot Skandinavia. Fjern alle stengsler, la Norwegian få konkurrere akkurat på lik linje med alle andre, så skal vi greie å bringe turistene inn i hopetall til Norge.